Dette bildet til Jan Thomas Pettersen, det jo en som bruker farver som farver skal brukes. Det nesten rett inn fra Goethes farveskala. Ikke sant? At man går på en farve, og så gjentar man farvene, og så bryter man på en, sier han da. Men hvis du går inn her, så ser vi at øyet går inn her, og ikke minst på denne farven, og så hentes det opp på skoene. Og det gjør at figuren bringer sammen. Dette bildet så mye bedre i farver enn det ville vært i sort-hvit. Og så kommer denne blå kalde farven og refererer mot dette. Men hvis du ser litt nøye på bildet, så vil øyet gå mot det røde, og så begynner du til og med å finne ut varme sjateringer som ligger her. For det er dette hovedfarven som bringer hele rytmen nedover. Og så ser du at det blå henter opp her og henter opp her, så det blir et perfekt farvebilde. Veldig godt å se. Jeg synes at folk ikke er... Det er så mange som bruker farver uten å bruke de ordentlig, men her er det ordentlig brukt. Og ikke minst også denne stripa her, som kanskje en væske eller noe sånt. Også får man øye på fordi det er det varme lyset.